I dag har vi fått 1,2 millioner fra Handelens Miljøfond til prosjekter som miljøagentene skal ha om ikke sånn alt for lenge. Som hjelper oss å effektivisere strandryddingen vår når vi rydder plast, og som kan være med å bidra til et større engasjement. Handelens Miljøfond gir penger til over 70 prosjekter nå, som alt sammen har som mål å redusere forsøplingen av plast og effektivisere bruken av plast. I tillegg til at vi skal bruke færre bæreposer. Og dette er bare begynnelsen for Handelens Miljøfond. Det med Handelens Miljøfond, jeg tror for noen år siden så var det ingen som egentlig hadde tenkt på denne løsningen, men den har blitt bedre enn det vi kunne se for oss.